øl og vin og... Mm. Han var en visegutt, vet du det? Ja. Så egentlig så hadde jeg tenkt meg å... I og med at det låta handler om det den handler om, så skal vi tenke å dedikere den låta til alle de etterlatte etter 22. juli. Tiden som ingen